skumparty og disco og alt det der, og så selvfølgelig folka. Det er veldig gøy. Jeg synes Spanskamp er skikkelig gøy, fordi det er skikkelig gøy å prøve noe nytt, og liksom få være skikkelig sånn kreativ. Det er skikkelig gøy. Ja. Det jeg liker best med Spanskamp, det er at det er en camp der du kan være deg selv. Du trenger ikke å tenke på hva andre tenker om deg, fordi mest sannsynlig så er det like rare som deg. Det er så mye forskjellige alternativer, og du har så stort utvalg av liksom, ja, hva du kan gjøre. Og når du faktisk velger et kurs, så får du liksom møte såpass mange folk som sånn, trekker karen her til. Sant? Så vi har jo fått litt godt sambånd nå. Det vi elsker, og det er, som, det er så unikt, og så møter vi så mange kule mennesker, og selvfølgelig skumparty. Ja, jeg kom her uten å kjenne noen, som gikk veldig fint. Jeg har blitt kjent med så sykt mange bra folk, og det er dritgøy at det er liksom et kurs som du kan velge selv. Som er, altså, jeg har aldri vært på en leir der det er liksom teater og musikk og hele pakka, så det anbefales skikkelig. Det jeg digger med Splash, det er egentlig absolutt alt sammen. Det er alt sammen, det er ingenting å klage på. Det er faktisk så bra. Det er høydepunktet av året hvert eneste år. Det er veldig gøy, for det er så mange folk som kommer fra hele landet som elsker den samme tingen. Så da kan man både bonde over det, og det er veldig koselig, og det er kjempegod stemning, og det er bare utrolig, utrolig gøy. Og så er det sånn, hvis du har lyst til å synge en sang, gjør det. Ingen ser rart på deg, bare gjør ting, og bare alt sammen bare... Det er så fett! Du bør absolutt dra hit. Virkelig, liksom. Kom! Ja. Hva er det her? Vi rekker ut av skogen igjen! Spanskamp, fordi det er så mange forskjellige mennesker her, og det er så veldig morsomme personlighetstyper, og jeg møter forskjellige folk hver eneste dag. Og vi lærer helt sykt mye ting, sånn, vi har vært på improkurs, og det har vært kjempegøy, og ja, nei, det er bare tommel opp, vil jeg si. Alle er så støttende og heier på deg, uansett om du gjør noe feil, så ler vi og kan klappe av det. Jeg kan le mine egne feil, og det er så flott å kunne gjøre det. Så hadde anbefalt Splash skikkelig mye.